Hei, jeg heter Nathanael. Dette er min setup. Jeg har Weiss-hjul i sølv og svart utenfor. Og med FN10 gruppetep. Og med etikontakt, strålende. Og med Apex Fork i Chrome, som er kult og heftig. Med Urban Art-set. Kule design, liksom. Og med Tilt Art Clamp SS. Og til kulager. Helt bra. Raw Ice T-bar i Chrome. Helt fint. Også med Power Mount i sølv. Yeah, det som er heftig. Takk for meg.